Han har aldri sett så mange somlige før! På én plass! Det er mandag, og vi skal ta og spille Save the World. Det er fantastisk! Jeg får så mange forespørsler fra dere, folkens, om... Kan du spille Save the World når du vinner? Og... ja, selvfølgelig! Så kan jeg ta og gjøre det, og jeg gleder meg utrolig, utrolig masse. Vi er inne på quest-tabben her nå, og her står det Frost Knight. Nede i hjørnet, noe som er fortrolig superspennende. Jeg håper i alle fall det. Jeg er supergira. Men en gang jeg har sett mappet her nå, så ser det så mystisk og så spennende ut. Så rett og slett, jeg klarer ikke å vente med å spille det her. Så vi har tatt battlebussen og havnet inn i det her fantastiske vintermappet som er her nå. Vi skal nemlig ta og protekte den her fuel, health, greia, burneren, ovnene som i alle fall er her. Så en ting som jeg har merket her nå, at jeg har jo ikke noe mats, og jeg har heller ikke noe brukbart våpen. Altså, da har jeg våpenet her som er da en revolver. Schematicsa er ting jeg faktisk ikke kan bygge. Dette tror jeg er en helt ny verden. Så det jeg må ta og gjøre nå, det jeg må rett og slett ta og ødelegge masse av den greien her. Oi, nå høres det noen i fight der. Ja, se her da, Victor Nero er i fight mot en boss og greier også. Ja, jeg hjelper deg. Jeg hjelper deg, kompis. Jeg hjelper deg. Woohoo! Kom igjen nå, let's go. Det er litt vanskelig å hjelpe å bevege seg, når det er masse is og sånn på bakken. Ah, come on, you can't stand a chance. Oi, shit, hva var det for noe? Halla, Jommy! Halla, brusjøen! Jeg skal spise den her da. Jeg er bare inn i en smekk. Nei. Hva er alle dager dere på med? Kom igjen, gutta boys. Seriøst, kjempe. Altså, det beastet her, det er snart ned. Kom igjen, og det er så lite. Det er så lite. Der. Deilig, ass. Masse resources som jeg plukker opp. Og så må jeg ta og ødelegge bilen her også. Vi må rett og slett samle masse greier som vi kan ta og crafte oss til en bedre våpen. For det er en helt ny verden. Da trenger vi masse greier for å liksom komme oss i gang og starte denne verdenen der. Unbox! Ja da. Dassen, bacon eller? Ja, bacon i dassen. Velkommen til reporter, for du kan ta hjemme den bacon i dassen. Så, vet du, det er rett og slett et nødskrik etter våpen. Og altså, jeg fant denne sniper rifle som var egentlig ganske herpa, som var ødelagt. Så planen nå er å gå rundt i denne mappet og se om jeg finner tak i våpen. Se her, ja. Her, ja. Nå snakker vi. Her var det masse våpen nå, når jeg snakket om det. Oi, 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 oi. Jeg ser en stor supply drop. Her må det i alle fall være noe store greier inn, da. Her er det gava, og så er det sikkert et juletre. Her da, her må vi få en bazooka eller sånn, shit. Nei, vi fant bare noen våpen. Er det noen mineraler, blir det vel? Her da, her har vi bazookaen. Bazooka time! Nei! Og så er det rett opp til supply-droppen. Hvor har vi den da? Her har vi den. Rett utenfor så har vi den. Åh, den er min, den er min, den er min. Ja da! Se på det her da! Et hav av godstaker. Åh, wave 2, wave 2. Nå må vi bare komme oss inn, ass. Nå må vi bare komme oss inn. Jeg skal ikke misse den her nå. Nei, nei. Åh, fy flate! Åh, jeg har aldri sett så mange somlige før! På én plass! Dette er madness, folkens! Dette er madness! Dette er helt sykt! Jeg visste at det... ok, jeg skjønner nesten at det kom... åh, bro. Jeg skjønner at det kom zombier, liksom. Men at det kom så mange! Nei, nei, driter det, driter det, driter det, driter det. Jeg har ikke vært. Nå blokker jeg meg inn, da. Nå har jeg ikke fjadet tilgang, liksom. Åh, drit i det, da. Ha dere dit, så jeg bare ha dere dit. Jeg vet ikke, gjør mine våpen bra med skader? 900? Hvor mye snakker vi om skade her, da? Jeg føler dem gjør relativt dårlig, men det gjør for at jeg ikke har noe bra våpen helt tatt, da. Åh, get away, hæ? Get away! Der, vet du. Nå snakker vi. Hei, hei! Overalt, sa vi det. Vi har det overalt! Det er syke tilstander her, ass. Det vi kan ta og gjøre er at vi kan lage sånne her, og så blokker vi den her nå. Eller det egentlig vi kan ta og gjøre er faktisk bare lage sånne her, for de må komme seg gjennom uansett. De her, de må legge det. Og det her har jo like en helte her. Nei, det har de ikke. Kødda, det har de ikke, vet du. Ok, men seriøst, folkens, en ting som vi må få skikk på nå, det er egentlig våpen. Det er, oi, se her, har jeg en grønn nightmare, nice. Men det her har vi masse ting som vi ikke kan crafte, for vi ikke
ikke har ressursene til det. Det masse som skal hentes. Her har vi masse greier som... Oi, den gravediggeren her kan vi faktisk... Vi mangler blast powder og silver ore. Det jeg sikker på vi klarer å finne, faktisk. Om vi klarer det på 50 sekunder, det Det vet vi ikke, ass. Vi får bare ta oss og prøve å komme oss opp til bilene som er på toppen her. Her er litt kjøpesenter også, med noen litt venner stasje. Og nå starter neste wave igjen. Æsj, ass. Ok, vi får bare kjøre på. Vi kjører på. Åh, shit, nå går det fort her. Se karakteren min da. Se karakteren min. Nydelig. Hold dem unna, se her. Hold dem unna. Så det er omhør å få vekk dem som er eklest da. De der. De med revolver og sånn shit. De er ikke artig å ha. Nei, vet du. Bare gå bak dem. Åh, det fungerer. Den er så effektiv. Den er så effektiv. Og så kommer jeg da. Jeg er jo ikke effektiv. Det er en shit der nesten jo. Der da, selvfølgelig. Nei, vi har folk med skjold også, vet du. Vi har sånne sommer med skjold. Ikke nok med det heller, vet du. Den skal jo utsyke seg med skjold, da, men. Crazy, kompis. Crazy, Lucian. Du er gæren i høvde, sier jeg bare. Du er gæren i høvde. Ah, jeg mister så mye liv, vet du. Jeg mister så mye liv. Få tak i dem som skyter nå. Dem der. Ikke gjør legge veggen nå. Ikke gjør legge veggen nå. Jeg ber deg. Ikke gjør legge veggen. Få bare ta frem pistolen og bare blæste alt slags skudd jeg har rett i trynet på, ok? Smak på min vrede. Eller smak på kulene mine. Det blir kanskje litt bedre. Så nå er den på å lage seg så lenge en vei inn her. Og det er ikke bra. Få opp den her da. Få opp den her da. Og nå begynner jeg å bli kritisk lav også. Nei, det er så sjukt! Det er så sjukt! Dette var en ganske vanskelig utfordring, men det var kjempeartig! Fy flate! At jeg døva der! Time survived! Nei, de ødela hele skiten, jo! De ødela hele skiten, jo! Det er sjukt, ass! Så det var rett og slett det for den gangen her, som dere ser, så sitter jeg på et nytt rom her nå. Det er for at jeg har flyttet, og jeg gleder meg masse til å vise dere på hvor jeg flyttet hen. Eller ikke hvor igjen, for jeg vil ikke at folk skal komme hit der, liksom. I want private life, okay? I don't want people to come here. Men ja, det som jeg girer på å vise dere på hvordan rommet mitt er, på hvordan det ser ut inn her, hvor jeg rett og slett bor. Jeg har flyttet sammen med en kompis, så denne videoen her blir... En ganske kort og veldig morsom video. Jeg håper virkelig at dere digger den challengen her, for det gjorde alle for deg av Frost Knight. Dere får ha en fantastisk fin dag, snakkes vi. Ha det bra.